Vi kommer til en plass, så skal vi hogge litt innfall, og så plutselig dukker det bare opp nye felt da, i line her. Så her skulle vi egentlig bare hogge 500 kubikk, og så endte vi opp med snaue 1500 til slutt kanskje. Og det meste er vindfall. Vi befinner oss oppe i Lia, rett øst for Nesbyen. Her holder Eivind Gullingsrud på med vindfallhogst. Fortsatt. For det er nå ett år siden det store vindfallet, som la ned rundt 2,5 millioner kubikk med trær på Østlandet. Og det oppdages stadig nye felt. Eivind og resten av hogstlaget til Gullingsrud skogsdrift har brukt så å si all tiden sin det siste året på vindfall. Jeg hogger i all hovedsak bare vindfall, og så hender vi må ta med noe stående skog for at en ny foryngelse kan komme lettere til. Da. Og så at du kjemte deg i området som deg høla der det er vindfall. Da må du ofte ta med litt skog. Ja. Jeg vet, du kommer bort på det med høggeren. Ja, han kommer, han kan komme ja, ned den dagen jo, med veg. Jo, han klarer å kjøre bort, og så får han heller bare skuve alt ned i vegen. Det kreves ekstra planlegging for å få ryddet opp i alt vindfallet. Utfordringen hos oss er at det er veldig kupert terreng. Så det er ikke alltid vi kommer til på enklest mulig måte. Vi må ofte ha med oss gravemaskin, folk som går motorsag, sånn at vi får tak i buskene. For som regel så ligger toppene ned mot dal, og vi kommer jo også nedenifra, så det er litt vanskelig å komme til innimellom. I høst har det i tillegg vært veldig vått i terrenget, som har vanskeliggjort arbeidet ytterligere. Vi har den driften vi har vært på før vi kom hit, der høgde, vi har vi holdt på siden sommerferien, og der har vi høgd ca. 8000 kubikk med vindfall. Og nå måtte vi bare gi oss der, fordi at det er liksom 20-25-30 cm med jord opp på berg. Og da er det ikke noe å bygge veg på. Vi må vente til det blir tørt, for vegen renner bort. I løpet av det siste året har entreprenørene hogget nesten 900 000 kubikkmeter med tømmer på oppdrag fra Viken Skog. De verst berørte områdene der det også er hogget mest er Sør-Aurdal, Sigdal, Ringerike, Nord-Uvdal, Etnedal, Rollag og Nesbyen. Men det er fortsatt mer å rydde opp, så Gullingsrud og de andre entreprenørene holder derfor på med vindfallhogst så lenge de kan. Og det vil også bli hogst av liggende skog i 2023.